Alright, super, da er vi tilbake med en ny episode med de magiske øynene. Mitt navn er Fredrik, og i dag så skal vi ta og bygge et hus. Og det har jeg gledet meg ekstremt lenge til. Jeg har bygd på Singleplayer et veldig brukbart og bra hus. Vi kan ta og ha en storage på oss, et kisterom under, og et hus ovenpå. Så det jeg gleder meg ekstremt masse til å bygge i dag. I videoen her kommer jeg til å spille med shaders. Hvis du liker det, eller ikke liker det, ta gjerne og legg igjen en kommentar, så jeg får vite hva dere synes. For jeg synes det å spille med shaders er rett og slett helt nydelig. Altså, det er jo, hallo folkens, dere kan ikke si at det her ikke ser bra ut. Det ser jo fantastisk ut. Ok, det vi trenger en god del OA-kode, vi trenger en god del kister, og vi trenger egentlig veldig, veldig masse. Men jeg tenker at vi tar og gjør med en gang, det at vi starter med en god del fences. Og hvis jeg husker hvordan jeg laget det nå, så skal det her gå ganske bra. Her er det sikkert dørre, var det? Nei, det var OA-kvent, og der fikk jeg også en melding, og den må vi bare ta og sette på lyd og snakke på noen telefon der. 36 sekvens, det høres ganske så greit ut. Vi kan jo egentlig bare ta og kjøre på. Så, skal vi se her nå. Jeg tenker egentlig å fjerne mesteparten av det som er her, egentlig, og bygge huset på omtrent her hvor jeg står nå. Så det vi skal da gjøre nå, den første minutteren, er å rett og slett bare å fjerne alt det gresset som er her. Og det, ja, kan ikke sikkert si at jeg gleder meg til det, men det er en ting vi i alle fall må gjøre. Da har jeg brukt en god del stund. Jeg begynner med å lemme seg, fy flott, herregud, jeg har nesten brukt 10 minutter på å bare ta ut det her. Jeg prøver å grave ut det her, og det tar alt for lang tid å gjøre det akkurat nå. Men vi må i alle fall starte en plass. Jeg skal i alle fall ta og starte med å fjerne det her treet med en eneste gang. Så skal jeg ta og markere opp litt på hvordan det skal komme til å bli da. For det skal jo bli et ganske så stort hus, for å si det sånn. Det enkleste for meg å begynne med egentlig, det er vel kistene. Og da kommer jeg til å markere opp dørten her. Det kommer jeg til å markere opp da som kista. Jeg trenger også fensen her nå. Der, sånn. Og da starter jeg med, i alle fall, å plassere ut, skal vi se nå, kistene der, tenker jeg. Her har vi en god start. Det da, her kommer da kistene til å være. De skal være tre høy, skal vi se, og de skal gå sånn. For her skal det være fences, og så skal det være kista under her, som kommer til å ha. Det kommer til å bli et veldig, veldig stort hus da, som dere sikkert kan ta og så se. Jeg bare tar og fyller ut absolutt alt det som skal være ut, for at jeg har liksom både tegninger i hodet på hvordan alt sammen skal være. Jeg kan jo også for eksempel, eller jeg kan jo for så vidt egentlig ta og gjøre det. Nei, igjen var ikke jeg. Oi, nå gjør jeg noe selvfølgelig, nå gjør jeg noe fyller. Det der var jo ikke meningen i det hele tatt. Skal vi se her nå, da har vi den der. Den skal dit, sånn. Og så blir kista her, og så blir det inngangspartiet her nå. Og det gleder meg i alle fall veldig mye til å lage ferdig. For jeg tror her kan bli et veldig, veldig stilig hus. Eller kan bli, det skal bli et veldig stilig hus. Det er riktig å si. Jeg må alltid si at det skal bli det. Ikke at vi håper det, men det skal. Det er sånn innstilling vi må ha, ikke sant? Sånn, da har vi i alle fall tatt og fullført ene veggen. Og dere lurer sikkert på hva på andre siden skal være. Skal det bare være over på andre siden? Men nei, det skal det så absolutt ikke. For her nemlig, nå skal det gå en trapp ned. Og det kommer til å bli så stilig. Jeg gleder meg så ekstremt masse. Jeg lurer på hvem som skal ta av chainchestplaten da. Eller det går sikkert fint å bare ha den på. Og nå er jeg litt redd. Ja, det var det som jeg trodde. Vi må selvfølgelig fjerne det her. Vi skal ta og lage huset vårt. Men det gjør jeg veldig kjapt. Det tok ikke så veldig lang tid. Da er det fjern på 0,9, og der var det ferdig. Der går bare fortsette, sånn som det her nå. There we go. Og så skal jeg ta og fylle litt mer dørt her også, så jeg har litt mer grunn å plassere på. Sånn som det her. Den ser ganske greit ut. Sånn. Der. Og så har vi bud der, og så går det tre over, ikke sant? Det gjør det. Kjempebra. Da er vi enige, ikke da? Nydelig. Jeg kommer til å bytte ut de trærne her. Eller trærne faktisk. Jeg kommer til å bytte dørten med kista etter hvert som jeg er ferdig med hele bygningen her.
For at det skal, eller det er veldig mye siste som skal opp her, som det kan sikkert skje, og det tar veldig mye blocks eller bud til, og jeg vil gjerne ha alle bud planks og bud logs helt til jeg er ferdig. Vil jeg, vil helst ha det. Sånn, der er noe mer fence som skal opp nå, det skal altså absolutt, men vi trenger mer selvfølgelig, vi trenger mer... Oakwood, har vi noe mer? Vi har fått masse, vi skal også ha dør faktisk også, vi skal også ha trappetrinn, vi skal også ha stairs. Akkurat nå så cobblestone, jeg er ikke så veldig greit på å bruke cobblestone egentlig. Ja, i alle fall, vi tar og bruker litt randet av vunnen vår på en trapp. Det tror jeg kan gå ganske, ganske bra. Sånn, for her i midten, som sagt, så skal det være en trapp. Nå vil jeg gjerne gjøre ferdig det her egentlig, før jeg starter på den trappa. Så jeg ser på hvordan alt det her blir i liksom... fugleperspektiv. Så jeg sniker en norsk episode min nå. Fy flate, skole, folkens, skole i recordingen min. Det altså, det tror jeg går så veldig bra. Skal vi se her nå, her skal det være en dør. Og så skal jeg gjøre sånn. For den skal være, det skal være en dør her. For her skal vi klare å gå under. Her tenkte jeg å ha en liten kjeller egentlig. Dette er også designet i singleplayer, hvis jeg ikke allerede har sagt det. Den her skal også gå over, men vi må også ha det litt, litt sånn rustic, litt sånn fin stil på huset også. Der. Og så må jeg gjøre akkurat det samme på andre siden. Det er mye lettere å gjøre det her, for det skal være mye lengre tid å gjøre det i survival, eller kreativ. Gjorde det. Altså, da lyser opp her og så ikke spåner så mange monster. For det er jeg i hvert fall å gire deg på. Sånn, og så blir det plasser ut stairsen. For her skal vi da, som sagt, ta en... andre etasje, og her kommer da huset å være. Jeg kommer til å pifte her mer opp og gjøre det mye mer stilere så fort jeg får tak i mer mineral, skal du si. Men mer mer budetyper. For jeg tenker å ha en mørk og en lys stil på det her. Og sånn ser nå dette her ut. Ganske så nice her. Jeg tror i alle fall jeg kommer til å bli veldig, veldig fornøyd med huset her. Så da skal jeg bare ta og kjøre den her opp. Samme skal jeg ta og gjøre med den her. Ups, det var ikke meningen. Der. Der. Og da har jeg satt opp trappa. Den var jo grisefin, da spør du meg. Så en ganske tight ut her egentlig. Kanskje jeg skal flytte en ut. Men det får vi se på. Det kan være mulig at jeg gjør det. Så da er jeg vel egentlig så å si førsteparten av det her laget. Det var jo super nice. Jeg trodde de skulle ta så kort tid egentlig. Eller kort og kort tid. Recordingen har jo vært ganske lenge nå. Men vi skal ha i alle fall Oakwood Slabs. Så skal vi ha enda mer slabs. Eller stairs mener jeg. Ikke slabs, det har jeg helt feil å si. Vi skal ha... Oakwood stairs og slabs. Fordi at det her skal vi lage sånn. Jeg tror jeg skjønte det blir veldig, veldig bra altså. Eller det her vet jeg skjønte det blir drittøft. Håper dere også finner inspirasjon i dere her. For at det her er også en inspirasjon, eller inspirert bygd da, for å si det sånn. Kanskje jeg kan ta og gjøre det i stedet for å gjøre sånn, kanskje jeg kan gjøre sånn. For da ser det litt bedre ut. Det gjorde det. Det så litt bedre ut enn når det var flatt der. Så da gjør jeg bare sånn, der, over dit, sånn som her, samme gjør jeg på siden her nå, og da tror jeg nok jeg egentlig er ganske klar, ser du som det, sånn, nei, det var plutselig feil, der, det her tror jeg vi kommer til å kjennes ekstremt tøft ut da, og så over den over dit, og så må jeg ha stairs min der, så ser bedre ut på den siden der. Der ja, så for oss de detaljene her under også. Det er veldig viktig å få med de minste detaljene, for da ser det så mye bedre ut. Så da ser dere, det ser sånn her ut. Hva synes dere egentlig? Så gjerne å legge inn en kommentar i kommentarfeltet på hva dere synes. Jeg synes dette blir grisefint. Spør du meg da. Så... må jeg da lyse opp den her, så det ikke spawner så mange zombier. For jeg hater zombier. Så ekstremt masse. Spesielt creepers, de får ikke lov til å ødelegge huset mitt nå altså. Det får ikke jeg, nå får ikke jeg mjøle deg, det er det fine huset som jeg har laget. Og så blir det som sagt en liten kjeller her. Jeg kan også bare slenge opp et crafting table i denne plassen. Akkurat nå kan jeg ta plass den her, tenker jeg. Så må jeg ta og lage døra. Tre døra faktisk får jeg nå. Ok, ja, men det er jo greit. Nå har jeg tre døra. Hvor fikk jeg denne der fra da? Da måtte jeg lage flere da. Eller hvor fikk jeg den fra? Hadde jeg bare? Jeg husker i gang heller.
Ok, men da gjenstår det i alle fall legge gulv, legge kiste der, utsida av huset her. Det skal jo ikke kjennes sånn her ut, på utsida så kommer det til å lage et lite sånn hus over. Det er et lite hus her, og så blir det et lite hus over da. Og ja, da har vi egentlig laget etasjen. Supernice. Jeg er fløyd. Jeg er veldig, veldig fløyd. Så i alle fall, hvis du likte dagens episode, så ta gjerne og legge igjen en tommel opp, tjerne og legge igjen en kommentar i kommentarfeltet, og tjerne og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en fantastisk, fin dag videre. Tjerne og legge meg til på Snapchat, tjerne og følge meg på Instagram, tjerne og følge meg på Facebook-siden min. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.